Det er ikke så nøye, bare vi får en sup. Hvis jeg snur den nå, blir det bedre da. Åh, oh, det her er litt lange tenner og klør, ja. Se på. Det er snakk om å henge. Bare vi får en sup, liksom, så tror du sulta her, vet du. Det gjør de i hvert fall ikke. Dokker. Det er ikke en pup til meg her, jeg tror. Det er en liten gutt. Han skal i hvert fall si at han har ståpåvilje. Det er bare litt av rumpe på enden der også. Ja. Og melkebarn er viktig. Jeg kryper rett hjem, jeg. Jeg ble født på ny. Da jeg kommer ut hjem. Oi, jeg var trangt om toaletta. Jeg må ut for å snu. Liten og sus. Den får ordne som den vil, si. Sikker om det er riktig behagelig lenger, da. Det var da upraktisk å sette seg på det trappetrinn, da, sus. Ja, det er det vi satt.